Ja vel, Murray, du og Sly må sprenge roret av alle galionene i havna. Når båten ute av funksjon, kan ikke piratene komme etter oss når vi seiler mot Dolkeøya. Hva med de båtene som anker opp? Ser ut som de klare til å bli knust. Ikke bekymre deg for det. Piratene vil ikke ha tid til å ro ut og rigge dem før vi borte. Dessuten, når du begynner å skyte på rorene, kommer havnepatruljen til å dukke opp. Dette høres ut som en jobb for en mann av mitt destruktive kaliber. Ja. Slå ut havnepatruljen, så blir det ingen igjen til å jage oss når vi beslaglegger en piratskute. Det ser ut som Sly er ferdig med å låse opp jolla. Lykke til, sjømann! Ok, gutter. Murray ror, og Sly bemanner kanonen. Hold nede R1-knappen for å lade skuddet og skyte lenger. Slipp knappen når du vil fyre av. Bra jobba, gutter! Dere jobber virkelig som et lag. Den båten eiser ikke seil på en stund. De ser ganske solide ut. Er denne kanonen nok? Du har rett, Sly. Murray må renne på dem med jolla for å knekke panseret. All right! Jeg er lei av å leke med kanonkuller! På tid å knuse skaller på jollebåten! Så snart Murray har slått løs panseret, må du senke skutene med en velplassert kanonkule. Er dere redde, havnepatruljepyser? Jeg skal smelle dere langt inn i neste uke! Ja! Da er han klar. Han er avpanseret. Ild! Slå panser av båtene. Da treffer skuddet skikkelig. Panseringen er borte. Bare treverk igjen. Bra! Panser er borte. Da er han klar. Stopp den, dusten! Nå er det bare treverk igjen. Skutt, Sly! Da er han klar. Yes, stjernegjengen! Murray og hans trofaste skytter Sly slo til nok en gang. Beklager, karer. Visste ikke at havnepatruljen hadde en kutter. Dere er ikke ferdige enda. Den greia er svær! Alt har et svagt punkt. Bare se på masten. De har reparert den en stund nå.
Slag er rett! Den masten vil falle for vår forente mektighet! Uansett hvor mange kanoner de tar i bruk, vi klarer det! Ikke for å være pysete, men jeg stemmer for at vi hopper unna kanonkulene deres. Eller hopper unna, det funker også! Når dere er ferdig med det der, så ses vi på skjulestedet. Æsj!